shit, though. Okay. What's it on the high water party? Det er så jævla kroglete. Er den på blå? Det her det gjorde det siste, det har rekket jeg. Han er nærme deg nå, Martin. I know. Danger close. Ok. Jeg puller litt tilbake igjen da. Ok, kommer frem til nå, boys.